Red Rocks. Åh, jeg så deg ikke der, jeg bare så på. Velkommen til YouTube for denne type, for jeg fikk en del kommentarer som sa at det var en eller annen fyr som hadde laget en hat-video om meg, eller en rant om meg da. Så da tenkte jeg, kan jeg lage video om det? Det hadde vært gøy sikkert. Så jeg så sånn 1-2 minutter av videoen og fant ut, hei, det her kan jo jeg lage video, det kan bli gøy. Så gjett hva vi skal gjøre i dag. Jeg skal reagere til den videoen. Og egentlig så ble den slettet før jeg klarte å laste den ned. Så jeg spurte han som har laget den videoen om han veldig, veldig snill kunne laste opp den videoen igjen, så jeg kunne reagere til den. Han gjorde det veldig snill. Og før jeg viser den videoen her, så vil jeg bare si at jeg er ingenting imot denne gutten. Og jeg er veldig, veldig sikker på at han ikke har noe imot meg, siden han var så snill å laste den videoen opp. Så ikke gi han noe hat. Hvis du gir han noe hat, fy, jeg liker ikke det. I stedet for en annen, så kan dere godt like videoen hans og subscribe til kanalen hans. Det er mye bedre enn å bare skrive herregud, du får mobble Murlocks er min. Den videoen han lager er bare på gøy. Og denne videoen jeg lager er bare på gøy. Ikke noe hat med til den gutten. Men, without, nå skal vi gjøre det. Jeg må si, hvorfor måtte han absolutt bruke det bildet av meg som thumbnail? Så da trykker vi på play. Hei, folkens, Leimplus her. I dag er det min kanal. I dag skal vi ta oss og rente Murlocks. Det uttales Murdrocks. Han er en sånn retard på YouTube. Og i 20 sekunder videoen inne i ranten så kaller han meg en retard. Jeg synes ikke han er noe sånn, jeg synes han er en koselig kar og sånn, men Ja, så liksom han synes jeg er retard, men han synes jeg er en koselig retard, så det er ikke så det liksom det går bra litt. Legg han denne her videoen ut på YouTube-kanalen sin. Du trenger en hjemmeside. Og da begynner jeg å lure på hva som skjer. Siden den er jo helt forferdelig på. Jeg synes det var ganske bra den videoen jeg synes. Stikk til helvete! Hva helvete er det han holder på med? Han faen klær seg først ut som en baby, så klipper han, så klær han seg ut som en mann. Og så fucking leger en holder på å bekrefte videoen. Bare kle meg ut, jeg var ikke som baby, pappa ville bare ikke. Jeg ville bare kle meg ut som en baby, det er ikke noe sår. Ja, du trenger ikke skrike så grevlig. Headsetet mitt får jo faen AIDS. Først får han kreft, og så får han AIDS. Jeg kan ikke risikere at folk får to forskjellige sykdommer å se på videoen. Faen, jeg må slette den. Jeg vil sitte på fanget ditt. Faen. Kan du ikke heller stikke og legge deg, ikke sant? For å sitte og se at du skal sitte på fanget, og hvorfor lager jeg en sånn video? Det er en sketch, jeg synes det er morsomt å lage sketch, faktisk. Ja, YouTuber blir så lite kreativ, og at folk ikke vet hva en sketch er lenger. Ja, det skjønner jeg godt. Du er sikkert selvmord begge to på grunn av hvor jævlig irriterende du er. Jeg var sykt mye om banna, men jeg kan ikke klage, for jeg banner sykt mye selv også. Men helsikken så mye om banna. Han ville si helvete. Han ville si helvete, men han var en god gutt og sa helsikker. Ja, du er jo litt søt da. Hva helvete prøver han seg på små babyer? Hva? Jeg liker faktisk ikke baby på den måten, jeg bare... Og bare vent og se slutten, da er det så jævlig retard at jeg holder for AIDS. Faen, jeg må slutte å være så jævlig retard, jeg gir folk AIDS. Faen. Jeg er så jævlig retard, slutt du bare... Lille venn, du kan ikke røyga når du er 15 år, lille kompis, men... Jeg blir faktisk 16 om under en måned. Takk! Men helt riktig, Sjompis, jeg er ikke gammel nok til å røyke. Røyking er ikke bra. Men jeg røyker ikke denne videoen her, jeg bare har den i munnen. Jeg røyker faktisk aldri i denne videoen. Hva helvete er det som har lært deg å større da? Jeg innvandrer jeg! Hva helvete? Jeg får AIDS, altså. Jeg har jo snutt å gi folk AIDS, fader. Det er ikke jævla AIDS. Hva gir AIDS? Nei, fuck off. Hva fader, han bare... Fuck off. Lol, altså. Men, jeg får noe AIDS. Det er fjerde gang han sier at han får AIDS. Jeg burde egentlig hatt en AIDS-advarsel på denne videoen. Vet du hva? Bare ta hele pakka, du! Jo fortere demper, jo fortere! Haha, lol! Jeg får jo fitte AIDS! That's... Oi, fuck. That's a streak, 5. Jeg glemmer at du sier reaksjonen nesten nå. Hva faen er det som skjer? Ole, hva jævlig! Hva helvete, sitter han og suker han i pikken, altså.
så ille er det ikke, men... Det er mange som tror at Olga er mann, men Olga er ikke mann. Olga er en god, gammeldags, 40 år gammel dame. Jeg får faen AIDS. Helvete! Han sitter faen og slikker han opp og lager en sånn video. Hva helvete får han ut av å lage en sånn video? Hva inni faen får han ut av det? Det sitter faen og lager en sånn video. Det er greit å lage andre videoer, men denne videoen her, den reagerte jeg så jævlig på. Jeg bare begynte å lure. Helvete da lage. Jeg lurer egentlig på hvorfor jeg lager de videoene her. Hva er det jeg får ut av det? Det er å gi folk kreft. AIDS. Hei, mor. Hva faen? Hva faen, mor sin? Er han retard, eller? Jeg er ikke retard, ok? Jeg lover. Men jeg fikk AIDS. Jeg får AIDS. Nå kommer jeg inn igjen. Oi, helvete, du skal faen deg ikke dit. Der har du ikke vært noe på 40 år, og der skal det faen deg ikke være noe på 40 år til. Nei, faen. Hva helvete? Hva er det faen som skjer med videoen? Det er så fucked video at han bor bare slett. Å, helvete, jeg får AIDS. Det er ganske... Jeg er helt... Det er litt super meg. Stakkars gutt! Det var Halloween-quizene hans! Det var en video som han lagde på Halloween! What the fuck skjer med Murdrox? Det er helt... Det er så lol, altså! Lage en sånn video! Bare... Så det var den videoen. Tusen takk for at du så på. Den videoen han lagde var bare for gøy. Denne videoen jeg lagde var bare for gøy. Ikke noe hat mellom oss to. Hvis du vil se på den originale videoen som han reagerte til, så kommer det sånn plopp-greie der som du kan se på. Neste mandag skal jeg starte med en helt ny serie som jeg skal kalle Hva skal jeg svare på det? Hvor jeg tar deres kommentarer og spør meg selv Hva skal jeg svare på det? Jeg tror det kan bli veldig gøy, så gleder deg til det. Kom på mandag, mest sannsynlig. Like, subscribe, og ha det. Fy faen.